Dum-gu-dum.
Dia sultan dah. Nanti sultan. Bet, harus bisa lagi mat paka. Kalau yang singkat dia, ayo bislot neng dah. Oh, so kosle. Tu cinta kayak sommer, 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 kommer. Sol orang. Adrian. Sommer. Kommer dah. Oh, den är mång. Och jag skulle egentligen säga lite att samt Marianne sa. För det första, nu tar vi sommerferie. Sen, det hör Marianne, men det säger jag. Och så begynner vi, jag sender melding, så begynner vi övningen när skolan är cirka. Och också det samma som Marianne säger, alltså det allra viktigaste kanske att vi har grund till att vi har ett barnkor. Det är ju inte bara för att vi ska synge, men det är för att barna får samla i kirken och ha större en tillhörighet och få vänner i kirken och se på det som ett naturligt sätt att komma. Och så är vi, prövar vi att vara väldigt, väldigt modiga i förhållande till det med synging och allt sånt, ikke sant? Det viktigaste är att vi kommer. Et eksempel på det, jeg vokste opp i denne kirken her, og jeg var med i barnekoret, eller barnegruppe. Og så nå som jeg ung voksen, så jeg fortsatt aktiv i kirken. Så jeg håper dere også, småbarn, blir aktive som meg. For det en veldig fin opplevelse, og fin det samholdet vi har i kirken, fra barn til vi blir eldre, og til som jeg er jo 65 år gammel. Kanskje 67. Ja, neste 28. Liksom 28. Og jeg føler meg så velkommen i kirken og alt det medbringer så. Gratulerer til dere. Jeg vet, ja, jeg kanskje det. Ja. Ok, men takk, Gabriel. Jo, far. Ja.
veldig god samarbeid med oss. Fordi det er ikke bare bare å kjøre rett til jobb, rett til fra skole, barnehage. Og vi er sulten når vi kommer, men vi klarer vi å forberede maten. Og jeg vet når det er venter kommer, det er ikke bare bare å kjøre inn her, og spesielt for noen som bor i Sande, noen som bor i annen sted i kommunen, i Drammen. Så det, jeg takker så mye at Ingrid mener at tålmodighet er ikke bare bare å praktisere på barna. Så jeg føler også at dette er min familie, Boris familie, fordi vi har bare fire her i Drammen, og så når vi har vært her sted, vi føler at barna har annen familie å treffe, spesielt vi har fått flere kultur. Så vi lærte mye, og det er ikke bare sammen, det er ikke bare som vi står i kjerka foran. Men nesten dere barna, jeg gleder meg å se dere når dere synger. Jeg er bak i går, på søndagsmessa. Jeg hørte dere stemme, selv om jeg ikke er der, og det var veldig fint. Så jeg takker Simona, som er her. Hola. Oh, shake.
Unsaman. Eh, ito ka po. Hindi, may din. May sikil ba eh? Ara po pa ko, pag kubo. Hina siya niya. Hindi siya niya. Ara, papi. Ari, papitrukke. Modela. Rami na. Dominic, modela, suka lady ah.